Mitt navn er Steinar Olsen. I tillegg til å være gründer, er jeg samfunnsengasjert og opptatt av de utfordringer som mange mennesker opplever i hverdagen. I sommer har jeg gitt meg selv en solid utfordring. Jeg skal gå til fots fra Flekkefjord til Risør. Mer enn 6 maratoner og en distanse på over 260 kilometer. Hver dag skal jeg med meg turgjester som på ulike måter møter disse utfordringene. Historien deres skal forhåpentligvis hjelpe meg å krysse Sørlandet på tvers. Nå er jeg lei. Nå må jeg komme til å gi meg. Selvfølgelig ikke. Ok, så jeg må på den siden av huset. Om noen få kilometer så går jeg inn i Kristiansand. For å rekke det og ha mulighet til det, så måtte jeg virkelig pace på i går. Det var en flott elv da. Ikke spør meg hva han heter for noe, for nå har jeg sett så mye på kart de siste dagene at jeg stort sett bare konsentrerer meg om å finne stien, følge stien. Gikk litt over 16 timer. Avsluttet 2:30. Sovnet fort. I hjembyen min venter en stor gjeng på å slå følge med meg det siste stykket inn mot sentrum. Mange av menneskene som møter meg her sliter med ulike psykiske helseproblemer, men får hjelp av forskjellige organisasjoner i Kristiansand. Nå er jeg kommet inn i hjembyen min. Hallo! Hei! Det er alltid godt å være på tur, men det å komme til Kristiansand, det er jo helt spesielt. Den flotte gjengen som er med på turstrekket i dag i forbindelse med Sørlandet på tvers, det er blant annet en stor gjeng fra Energiverket. Kan du fortelle litt om hva Energiverket er? Energiverket er jo et lavterskeltilbud for mennesker som har utfordringer knyttet til psykisk helse eller rusproblematikk. Da går vi. Du har jo vannavstødernes flise, så det hjelper jo litt. Nesten halvparten av de som strever med psykiske utfordringer strever også med rusproblematikk. Så det er noe med å ta den gruppa på alvor og se de med de utfordringene de har. Hva slags aktiviteter er det der har tilbud om? Vi har veldig mye fokus på å fremme fysisk helse. For vi vet litt, sånn statistisk sett, så er det jo nesten sånn at folk med psykiske lidelser og ruslidelser, de dør 15 år tidligere enn resten av befolkningen i snitt. Det er sånn som det å gå på tur som vi gjør i dag, det er det noe alle kan gjøre det. Du har ikke noe fortrinn, eller det er ikke noe sånn, du konkurrerer ikke noe. Du vandrer jo, og det sosiale, og det å snakke med andre. Always look on the bright side of life. Så kjerneverdiene våre, sånn sett, det er jo, ligner litt kanskje på dine, men det er glede, fellesskap og aktivitet. 50% av de som blir uføretrygda i 30-årene, blir uføretrygda på grunn av psykiske helseplager. Hva kan gjøres for å ta bedre vare på den restarbeidsevnen som mange av disse har? Så før man er i den dype psykiatri, så er det nok mange langt enklere grep som kan hjelpe folk å komme på et mer positivt spor igjen. Så jeg synes jo at det som Energiverket står for med et sånn, på mange måter lavterskeltilbud, er jo en veldig god vinkling da, i forhold til mennesker som opplever den type utfordringer. Så alle har det skole som sommer! Det er jo mer og mer alminnelig kjent og forstått at folk i stor grad sliter med liven sin. Altså i vår kommune så rapporteres det jo om at 20% av 18-åringene har prøvd narkotika, for eksempel. Så er det bare en vannflaske. Hva er viktig for at mennesker skal få lov å bruke den arbeidsevnen de har, selv om de har en diagnose som de kanskje må leve med resten av livet? Nei, det er ikke noe lett spørsmål å svare på, men det er jo et gammelt ordtak som sier at lediggang er roden til alt ondt. Sånn at i den grad du kan få mennesker i arbeid, og at de kan få lov til å arbeide, så er det jo klart at det ligger mye glede i arbeid. Og jeg har jo inntrykk av at i Norge i dag så er det veldig mye mer fokus på dette nå. Og det med restarbeidsevne som du har vært inne på allerede, at det å komme i gang med noe, at det kan være inngangen til en ny start på livet igjen. Mange som har hull i CV-en sin, blant annet på grunn av psykiske helseplager, de opplever at det er en litt lang vei inn igjen til arbeidslivet. Burde kommunen gått inn mer aktivt og tilbytt arbeid bevisst til folk som har slitt med å komme inn på arbeidsmarkedet? Det gjør vi nok allerede til en viss grad, men det kan nok godt hende at vi kan ha enda mer fokus på det. En av de som virkelig jobber for å skaffe arbeid til mennesker som sliter, er Sandy Oddenvik, og arbeidstiltaket God Start.
De står og venter på oss når vi kommer inn til Kristiansand senter. Vi henvender oss til en målgruppe som sliter med psykiske problemer. Noen har jo et behov for å ikke være så synlig, andre har et behov for å være synlig, og de prøver å se hvert menneske, hvert individ. Og så tilrettelegger vi på den måten, sånn at de skal føle at dette klarer vi, dette mestrer vi. Lisbeth, du jobber i God Start-teamet. Ja. Hvordan opplever du det? Det er verdens beste arbeidsplass. Det er det. Vi er en veldig sammensveisa gjeng alle sammen. Er det noen som er vekke, så går vi til Sandi eller Helga og spør hvor er han? Hvor er hun? Går det bra? Og når de kommer tilbake igjen, så er det også godt å se deg og klemme. Og vi er veldig sammensveisa, veldig tar stille opp for hverandre. Og jeg vet at dere gjør en super jobb også, så det er et gjensidig. Det hører vi at vi gjør, og det synes vi jo er veldig moro å høre. Mange av dere har tatt den lange turen helt opp til Kvislevann når jeg kom inn i Kristiansand kommune. Så jeg vil bare si at jeg synes det var kjempehyggelig at dere tog oss imot på den flotte måten. Takk skal dere ha. På neste etappe får jeg besøk av en kunnskapsrik og folkelig turvenn, når Høyre-leder og statsministerkandidat Erna Solberg slår følge for å snakke om verdien av friluftsliv og fysisk aktivitet.